Jeg kunne ikke la det med ydmykhet gå uten at jeg returnerer den. For jeg må bare si at jeg forundret over at man ikke viser en viss ydmykhet overfor den fenomenale rammetingen som norsk økonomi hadde i internasjonal sammenheng i forrige, eller de åtte årene mellom 2005 og 2013. Da gikk stort sett oljeprisen oppover, bortsett fra en dipp ned i finanskrisen. Men vi opplevde en periode der bytteforholdet vårt, målt etter Finansdepartementets statistikker, utviklet seg bedre enn noen gang i norsk historie. Noen gang i norsk historie, og det var nettopp det som gjør at vi bør ha en ganske stor ydmykhet overfor den omstillingsprosessen vi nå skal stå inn i, med mindre alle, vi tror at oljeprisen skal opp igjen og utvikle seg på samme måte som før. For det førte jo nettopp til at alle de stort sett, eller det meste av de jobbene som ble skapt, det var jo skapt i en oljerelatert sammenheng. Og nå kan vi ikke basere oss på det lenger. Det er en helt annen utfordring den regjeringen her står overfor enn det man gjorde da, president. Sånn at jeg vil gjerne returnere det med at jeg synes det også bør være en ydmykhet fra de rødgrønne for at man hadde fenomenale rammebetingelser internasjonalt, og en ydmykhet overfor at man etterlot seg en utfordring som denne regjeringen må ta fatt i, og som man egentlig bidro bare til å forsterke i sin periode. Takk.